Syns du Fredrik er kul? Ja. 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 Syns du Fredrik er kul? Åja, nei. Syns du Fredrik er kul? Ja, han også. Syns dere Fredrik er kul? Nei. Nei. Syns du Fredrik er kul? Ja, helt klart. Selvfølgelig. Syns du Fredrik er kul? Ja, klart. Syns du Fredrik er kul? Ja, dritfett. Syns du Fredrik er kul? Ja! Dritfett. Syns du Fredrik er kul? Nei. Syns du Fredrik er kul? Hva faen? Syns du Fredrik er kul? Syns du Fredrik er kul? Syns du Fredrik er kul? Nei, hæ? Syns du Fredrik er kul? Ja. Si noe mer om han. Si noe mer om han. Nei, jeg vil ikke. Han er ekkel. Ok.